I dag skal jeg vise hvordan vi monterer en Tiny C5 DAB-adapter. Det er en testvinner som NAF nå har valgt å bruke. Den har vunnet test i lyd og bilde og TV2 hjelper deg. Den er forholdsvis enkel å montere. I esken er det en festebrakett, et adapter, en antenne som skal feste på frontruta med antenneforsterker og kabel til adapteret. Strømenhet som settes i sigarettenner og eventuelt en AUX-ledning i tillegg hvis bilen din har AUX. Vi begynner med å finne riktig plassering til adapteret. Pass på en sikker montering av DAB-adapter, slik at du får det så høyt opp som mulig for å slippe å ta blikket bort fra trafikken når du er ute og kjører. Her kan vi velge å montere helt her nede. Ikke veldig hensiktsmessig, henhold til trafikksikkerhet. Så vi velger å flytte adapteret litt høyere opp. Nå skal jeg vise hvordan vi monterer antennen i denne bilen. Det er en antennefilm som monteres i frontrute med en antenneforsterker. Vi monterer antennen ca. 3 cm fra A-stolpen på passasjersiden. Bak her så kan det være airbag, så vær veldig forsiktig når dekselet demonteres. Da har jeg på forhånd vært på internett og sjekket hvor klipsene som holder dekselet sitter. Det sitter et høyt oppe, forsiktig med airbag. Det sitter et cirka på midten og et ganske langt ned. Skal dekselet dras opp og tas av. Det sitter også et deksel på siden av dashbordet. Det må vi også ha. Når vi skal montere antennen, må vi feste folieantennen på antenneforsterker. Så fester vi den provisorisk først med litt teip. Cirka 3 cm fra A-stolpet på denne måten. Da er det lurt å ta en prøvetur for å se hvordan antennesignalet er. Før permanentmontering av antennen er vi nødt til å gjøre rent frontruta for å få ordentlig god heft til teipen. Følg med en alkoholpad som vi bruker til å gjøre rent ruta med. Og det samme for å sikre god jording, så må det vaskes på metall. Har man varmetråder eller en varmefolie i frontruta, må antennen plasseres på sideruten bak. Så trekker vi kabelen ned langs stolpen, ned innunder dashbord, frem til der adapteret sitter. Monter adapter, husk å vaske skikkelig for å få ordentlig feste. Montere medfølgende strømkabel i sigarettenner og sette på A-stolpedeksel igjen. Så må vi stille inn radiostasjonen. Du stiller inn frekvens, jeg trykker på Frequency SF en gang på adapteret og justerer med vrideren til du finner ønsket frekvens. Her da på 108,0, så må vi gjøre det samme i bilen. Da kommer det opp DAB Plus i displayet på bilen. Da er vi ferdig. Avslutt med å ta av plasten. Som dere ser, så er det ikke så alt for komplisert å montere dette adapteret. Men synes du det blir for vanskelig, ring og bestil time hos NAF, så får de montert et adapter for deg.